President, i NOU nummer 2/2012, så Europautredningen, så ble det påpekt at det et manglende kunnskapsnivå om EU i Norge. Og representanten Erling Sande, han viste akkurat at det tilfellet. Fordi han trakk frem en rekke myter om EUs landbrukspolitikk, som ikke kan stå ubesvart. Det riktig at EU i sin tid hadde betydelig overproduksjon av landbruksprodukter. Det riktig at dette ble dumpet på verdensmarkedet, og det riktig at dette bidro til å undergrave landbruksproduksjonen i fattige land. Men det var riktig på 80-tallet. Siden den gang har EU gjennom en serie reformer bidratt til å endre sin landbrukspolitikk, slik at de nå i mye større grad støtter opprettholdelse av kulturlandskap fremfor å støtte produksjon. Og dette burde også representanten Erling Sande ha merket seg. Så sier han også at det en motsetning mellom det å eksportere mat fra fattige land og det å bidra til å opprettholde produksjonen av mat til egen befolkning. Jeg vil påstå at representanten tar feil. Vi har sett en rekke eksempler på at de landene som evner å fornye og forbedre sin landbruksproduksjon i den fattige delen av verden, også de landene der det ikke forekommer sult i befolkningen. Nettopp fordi at de har et effektivt landbruk som da både bidrar til at de klarer å eksportere mat, og bidrar til at de klarer å fø egen befolkning. Så vet vi jo at vanstyre, korrupsjon i en god del land bidrar til å undergrave det potensialet som mange land har. Zimbabwe jo et veldig godt eksempel på dette. Et land som var i sin tid Afrikas kornkammer, men som nå et land som helt avhengig av import av mat for å fø egen befolkning. Og da Zimbabwe var den store landbruksprodusenten i Afrika, så var det heller ingen sult i eget land, samtidig som de hadde vesentlig eksport, som bidro med store inntekter til samfunnet der. Så jeg tror representanten Sande nødt til å oppdatere seg litt, både på hva EU bedriver og den internasjonale landbrukspolitikken. Og det jo ikke slik at EU nå har vinsjøer og smørberg. Det Tine som nå sitter på et stort smørberg av utenlandsk smør, som jeg håper ikke havner i søpla.